2D-sirkelbevegelse. Sving med dosering. Under OL i London brukte de en velodrom som i svingen hadde en radius på 25 meter. Og helningen var på det bratteste 42 grader. Det altså vinkelen alfa som svingen danner med horisontalplanet. Summen av krefter som virker på syklisten her i svingen, det må være summen av g-vektor og n-vektor. Vektorsummen av disse må være lik masse gange akselerasjon. Vektorsummen av de to kreftene g og n finner vi ved å lage et parallellogram. Og vektorsummen blir da en sånn vektor. For enkelhets skyld så har jeg tegnet normalvektoren og g sånn at de virker i det samme punktet. Summen av krefter er en vektor som peker inn mot sentrum i sirkelen i sirkelbevegelsen. Som tallverdi så er summen av krefter lik masse ganger v i andre delt på r. Vinkelen alfa finner jeg igjen her. Grunnen til at jeg kan si det, det er at høyre vinkelbein står vinkelrett på høyre vinkelbein, venstre vinkelbein står vinkelrett på venstre vinkelbein. Jeg får da en rettvinklet trekant her. Og i denne rettvinklet trekanten vil det være sånn at tangens til alfa er summen av krefter delt på g. Uttrykket for summen av krefter er som nevnt masse ganger v i andre delt på r. G, tyngdekraften, er m ganger liten g. Vi kan her forkorte m. Hvis jeg utvider hovedbrøken med r, så får jeg at tangens til vinkelen er v i andre delt på g ganger r. Vi har altså da at tangens til alfa er lik v i andre delt på g ganger r. Dette må gi oss at v i andre er lik g ganger r ganger tangens til alfa. Og igjen får vi da at farten v er lik kvadratrot av g ganger r ganger tangens til alfa. Setter jeg inn tall her, så får vi 9,81 meter per sekund i andre, gange 25 meter, gange tangens til 42 grader. Som gir 14,86 meter per sekund, og tilnærmer lik 14,9 meter per sekund. Som for øvrig er det samme som 53,5 kilometer i timen. Det er verdt å merke seg her at når vi holder akkurat denne farten, så vil det ikke virke noen krefter langs underlaget, om vi vil, altså i denne retningen her. For enhver helning og radius, så finnes det en fart som gjør at vi ikke har noen krefter i denne retningen her.